Hallo, alle uken, og hjertelig velkommen til en ny mandagsshow. I dag skal jeg faktisk ha en ny Q&A-runde. Så det blir show det. Jeg har fått inn en del kule spørsmål som synes det er veldig kult, som jeg kan gå og ta med. Så vi bare kjører på. Jeg starter først med en dilemma. Aldri mer bruke sko, eller aldri mer bruke sokker? Det her er et veldig interessant dilemma, faktisk. Hvis jeg aldri mer bruker sko, og når jeg skal gå ut en tur, så blir det faktisk, selv om jeg har på meg sokker, så merker jeg overflaten utenfor. Grus, gress, asfalt. Så vet du hva? Jeg skal aldri mer bruke sokker. For at sko derimot, når vi skal ut, så beskytter skoene føttene våre. Altså, det spiller ingen rolle for meg å gå barbeint hjemme, da. Så det er ikke noe problem det, vel? Så lenge jeg kan se hvor jeg tråkker inn, da. Og ikke tråkker feil på denne steintrappa i leiligheten min, da. Så, ja, sko, det må jeg ha på meg. Så det er bare begge aldri bruker sokker. Ja, altså, jeg bare kom på at når jeg har på meg sko uten sokker, barbeint, så jeg merker ikke noe forskjell i det hele. Det er bare det at det er litt åpent rundt, og så, ja, sånne ting. Ja, ok. Ok, skal vi se. Er du da forbrennsjåfører du liker mer enn andre? Og noen du liker mindre enn resten? Og så vil jeg gjerne høre tankene dine om griden denne sesongen. Ja, det er jo interessant spørsmål her, egentlig. Nå er det bare snaut en måned til sesongen starter i Bahrain. Og jeg ser, og det er blitt veldig mye forviklinger, mye forandringer på griden i år. Vettel og Ricardo er ute, Mick Schumacher er ute, og så kommer vi med nye. Det er noen nye førere som er B og skal kjøre full sesong. Jeg er veldig spent på Nico Hülkenberg, som gjør comeback hos Haas. Så de er bare kastet Schumacher helt ut, fordi han krasjet alt for mye i fjor. Og så er jeg veldig spent på debutløpet til amerikaneren Logan Sargeant. Han skal kjøre for Williams. Og så får Alfa Tauri ny fører, nemlig Nick De Vries. Fra Nederland, det blir interessant. Og så er det også en annen debutant, da. Det er nemlig Oscar Piastri, som han skal kjøre hos McLaren. Det kommer til å bli interessant. Og så, altså Martin, så skal Fernando Alonso ta over setet til Vettel. Så det blir interessant å følge med. Og så, ikke noe endring i alle fall med, men det må vi se. Jeg må tenke. Ja, hos Alpina så er det faktisk to franskmenn da, som kjører franske teamet. Nå som Pierre Gasly har fått den plassen. Jeg tror nok at denne sesongen kommer til å bli veldig interessant faktisk. Med noen nye førere, gamle førere og ja. Det blir veldig interessant faktisk. Jeg gleder meg til det 23-løpene som skal kjøres. Det blir ikke noe startingsløp for Kina da, så da blir det bare 23 løp i årets kalender. Men det er jo tross alt en rekord, ikke sant? Eller er det det? Nei, jeg vet ikke. Yes. Jeg har, altså når det gjelder første spørsmålet, så har jeg ikke noen favoritter i det hele tatt egentlig. Men jeg synes at han tar seg klær deg imot. Han er jo utrolig dyktig. Og så, ja. Max Verstappen er jo veldig interessant før, da, så han har gjort det utrolig bra i fjorårets sesong, da. Med 15 seier på en sesong, det er en ny rekord. Og i løpet av de siste årene, da, før 2020, så ja, fra 2014 til 2021, så var Lewis Hamilton helt overlegent med Mercedes. Så da skal Hamilton kjøre
hos Mercedes for 10. gang. Så det er jo ett år siden han har fått kjørt, han har kjørt hos Mercedes i 10 år. Og har et mål om å, kjøre og ta sin 8. VM-titel. Og, bli mest vinnende forbereføreren i historie, faktisk. Så, ja. Vi får se hva som skjer da. Og så får vi se om Mercedes-teamet har klart å løse problemet med proposinga som de sleit med i, i fjor. We'll see about that. Ok, skal vi se. Vi får gå videre. Skal vi se. Jeg bare hoppet ut her. Ok, neste spørsmål. Det er, hvilken game releases gleder du deg mest til i 2023? Ja, det er noen spill som jeg har gledet meg veldig til. Det første, det er Hogwarts Legacy, og det er ikke lenge til den lanseres. Den lanseres 10. februar, og det er faktisk ikke lenge til. Jeg tror det var 10. februar. Jeg må sjekke kalenderen. Ok. Om snau 2 uker, så lanseres Hogwarts Legacy. Dette blir skikkelig show om å være en ekte, være en ordentlig student i Hogwarts Legacy. Så åpent verden Harry Potter-verden. Åpent world, faktisk. Åpent Harry Potter-verden, det er helt fenomenal. Jeg spiller fortsatt det Harry Potter-spillet, da, men nå har det kommet ganske lite oppdatering i siste. Og de legger til nye kapitler i historien. Så, ja. Man bare smører oss med til modet. Det kommer noe nytt i det spillet, egentlig. Det ene andre, det er to spill til. Nei, tre til, tror jeg. Jeg glemmer også til det nye Assassin's Creed-spillet, Assassin's Creed Mirage. Sånn som jeg er helt ferdig med Assassin's Creed Valhalla, så gleder jeg meg veldig til, ja, til det nye som kommer, at det blir skikkelig show. Og så må jeg ikke glemme The Legend of Zelda Tears of the Kingdom 12. mars, 12. mai. Dette gleder meg veldig til. Det er mange som gleder seg til The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Annonserte på E3 i 2019. Og så, 4 år senere, så kommer den endelig, altså. Og så, når man tenker meg godt om, så er det ikke så lenge til... Pokémon Direct, eller sånt. For alle kjenner til at 28. februar er tegnet som den internasjonale Pokémon-dagen. Og da vil ikke Pokémon Company alltid legges ut nye oppdateringer og sånne ting, på nye spill som er med, og sånne ting. Men det er en ting som jeg har gledet meg veldig til, det er nemlig... noen nytt Pokémon-spill som kommer mot slutten av året. Jeg bare stusser litt, altså, på... Jeg har hørt noen rykte om at det kan hende at det er... kan være en DLC som er på vei på Pokémon Scarlet og Violet, akkurat som med Sword and Shield. Og jeg lurer på om at DLC-ene vil... Altså, regioner i DLC-ene... En DLC, kanskje, vil foregå på Ferieøyene Gran Canaria. Hva tror du om det? Det hadde vært kult med en DLC på Skalba siden Paldea er inspirert fra Iberiske Halvøya med både Spania og Portugal. Det høres veldig, interessant ut da. Men vi får bare vente og se. Vi får bare vente til en måned til Pokémon-dagen kommer da. Ja, det var det. Så vi går videre til neste spørsmål her. Hva er ditt favorittspill gjennom tidene? Jeg har fått veldig mange favoritter gjennom tidene, egentlig. Men det jeg synes jeg liker aller best, det er The Legend of Zelda Ocarina of Time. Som er trolig det beste som jeg har hatt, egentlig. Det er et helt fantastisk Legend of Zelda-spill, altså. Så er det noen som har gjort det sånn at det kan spille randomizer.
Så det hadde vært kult å få prøvd da, hvis det vil at jeg skal spille random, Ocarina of Time Randomizer. Så skriv det i kommentarfeltet, så kan jeg vurdere om å spille det her. Skal vi se, neste. Hvis du kunne ha valgt et spill som skulle komme ut i år, som ikke er bekreftet, hvilket spill ville du ha valgt? For eksempel Super Mario Odyssey 2. Nei, jeg vet ikke om Super Mario Odyssey 2 vil komme egentlig. Men, ja. Jeg vet ikke så mye om, jeg vet ikke så mye egentlig. Jeg vet ikke så mye om spill som man som skulle komme i år, men hvis jeg må velge, så har jeg lyst til å, så ser jeg virkelig frem til Final Fantasy 7 Rebirth, altså del 2 av Final Fantasy 7 Remaken. Jeg spilte del 1, og den er faktisk helt fantastisk. Jeg er skikkelig blow away av all den gameplay og grafikken og, ja, karakterene, nei, herregud. Utrolig bra, og så hvis det er sånn at Final Fantasy 7 Rebirth ble utsatt til 2024 da, så kan jeg godt velge det, Final Fantasy 7 Rebirth. Altså del 2 av den remaken da. Skal vi se. Ja, da tar jeg en siste spørsmål for i dag. Det er, hva er favoritt-iskremen din? Ja, jeg har mange favoritter, men jeg kan ha en. Og det er sjokolade. Det var det. Da tror jeg for runden. Det var de spørsmålene jeg tok på meg, som synes det høres interessant ut. Så da er det bare for meg å si tusen takk for at du så på Q&A-session på mandagsshow. Og så trykk gjerne like på videoen, og så abonner hvis du er ny. Og så ønsker dere en fin uke fremover. Det kommer kule videoer her på den kanalen, så er det veldig viktig at de trykker på abonner-knappen. Så det er veldig viktig, så dere kan få varsel når jeg legger ut en ny video. Ok, ha det bra så lenge, folkens!